Vi ser fram til å høre talen fra styreleder Ron Bahar i Det Rosaiske Trossamfunnet i Oslo. Han er født og oppvokst i Israel, men har siden 2002 bodd i Oslo sammen med sin kone Grete. Og menighetslivet har i alle år vært en sentral del av familiens liv, og dere så faktisk hans datter på scenen ved åpningen av seremonien. Han vil i dag snakke for de mosaiske trossamfunn i Norge. Deres kongelige høyhet, kronprins Haakon, representanter fra storting og regjering, ordfører, medlemmer, overlevende, deres ekscellanse, kjære hederbarna og gjester. Det er 80 år siden norske jødiske menn, kvinner og barn ble sendt herfra og måtte en grusom død i dødsleire i Europa. Det eneste de var skyldige i var å være jøder og være annerledes. Det er mye klokt og riktig som blir sagt om holocaust generelt og det norske holocaust spesifikt. Så å stå her 80 år etter og komme med nye og kloke ord er ikke noe jeg våger å håpe på. Holocaust er et ord mennesker ikke bruker ofte i hverdagen. Og det eneste definisjonen jeg fant på var tilintetgjørelse, total utsletting. Jeg skal allikevel prøve å si noen ord på vegne av våre medlemmer som ikke kom tilbake fra den båtreise. De ordene jeg har er fra gammel jødisk visdom om verdien til et menneske, om traumaet og lærdom vi kan dra fra det, og til slutt om håp. 80 år til gvorot, eller styrke, sier Mishnah-teksten vår, som det første samlingen av det muntlige Toraen er. 80 år for å åpne mot og styrke. Mishnahen deler et menneskeliv inn i faste perioder og oppdrag. 5 år gammel til å studere Torah. 10 år gammel til å studere Mishnah. 18 år til bryllup, og så videre. Og så kommer det ved alder av 80 at man endelig får mot og styrke. Hva slags styrke og mot får man i 80-årsalderen når den fysiske kreften svinner? Det er selvsagt det mentale og indre styrke. Styrke og mot til å se i seg selv, anerkjenne alt man har gått gjennom og alt man har gjort. Det er dermed ikke overraskende at vi ser så mange bevis på selvanerkjennelse og oppgjør her i Norge. At samfunnet søker en dypere forståelse av det som skjedde her for 80 år siden. Det norske holocaust-narrativet begynner å få en 80-åring visdom, innsikt og nettopp mot og styrke. I nesten hver jødisk familie vil man kunne finne en skygge av det store nasjonale traumaet som vi bærer med oss i sorg. For min del er det historien om Hanna Selman Kuczynski som sitter i minnet. Hanna som var i arbeidsleire med sin mor og to søstre, og som kom ut alene, knekt og sliten, men med et helt hjerte. Hun så sin mor ta et valg om å gå sammen med den minste søsteren på 7 år, til døden i Treblinka, fordi mammas hjerte ikke orket å sende den lille alene i døden. Hanna og storesøsteren måtte høre sin mors siste ord, «Kom dere ut i livet, begge to.» De to søsterne kjempet for å holde hverandre i livet, hver dag i en grusom virkelighet. Men en dag før frigjørelsen av Bergen-Belsen døde Hannas søster. Hanna dro til Israel og dannet familie der med sin Pinchas. Hun var full av glede og liv, og i mine minner om henne er hun alltid med forkle og noe godt på bordet. Mange år senere har Hanna lå alene på aldershjemmet, kunne hun fortalt at i årene etter krigen hadde hun ikke tid eller lyst å tenke på alt hun har opplevd, på familien, på søstrene, på mamma, på traumet. Det tok henne 80 år for å anerkjenne, 80 år for å sørge, 80 år til å finne styrken og motet det krever for å se tilbake. Historien om en person ut av 6 millioner kan gi en anelse av den enorme tragedien. Det er en historie om ett menneske. Mishnahen har også diskutert styrken og rollen til ett menneske. Spørsmålet de stilte var, hvorfor ble man skapt alene i verden? Hvorfor ikke skape flere samtidig? Og da snakker vi om første menneske, Adam. Og svaret var, for å vise at hver sjel
er et univers. For å skade en sjel, altså må skade hele universet. Og for å redde en sjel, altså må redde hele universet. Hver sjel og hver person er et univers av drømmer, tanker, opplevelse og ikke minst et univers av potensiale av hva denne ene sjelen kan gi til verden. 770 norske universer ble til intet 80 år siden. Til hver og en av de som gikk fra oss, vil jeg si at jeg står her i dag, 80 år etter, som en leder av en menighet som ikke ble til intet, til tross for alle planer. Vi har håp som jødisk menighet her i Norge, et håp om å vokse og fortsette i vår tro og jødiske liv, og fortsette i fellesskap som menighet. Håpet jeg har basert på regjering, i dag bruker sin 80 års styrke og mot og støttearbeidet mot rasisme og antisemitisme. Gjennom institusjoner som de jødiske museene, Holocaust-senteret, gjennom prosjektet mot antisemitisme og veiviserne, og gjennom støtte i hverdagen. Vi har et håp og tro på at andre minoriteter finner også sin vei og blir sammenflettet inn i det store norske samfunnet. Og at sammen med vår 80 års styrke, som gir anerkjennelse, innsikt og forståelse, skal fortsette kampen mot antisemitisme og rasisme, mot alt som er annerledes. Fortsette kampen for vår største håp og største rikdom, våre barn og ungdommer fra Heider. At de kan bære sin identitet med stolthet, at de skal fryktes slike, at de skal ikke fryktes slike mørke dager. Vi er 80 år sterkere nå, men de er bare i startfasen av livet og trenger oss modige i vår valg. De trenger oss modige i vår uttalelse og som eksempel. De trenger oss kompromissløse i denne kampen. Tusen takk.